Parkert er det ikke så lenge siden jeg ble skrevet. Den ble skrevet i juni, juli. Og da skulle jeg egentlig... Jeg tenkte at jeg må ha en ny sang på denne platen her. Da hadde jeg skrevet en sang, som heter Denne gangen, og som jeg var rimelig godt fornøyd med, men som litt typisk meg på en måte. Altså litt for nært opp til ting som jeg har gjort før. Både tekstmessig og melodisk. Så tenkte jeg at jeg må prøve på noe helt annet. Og uten at jeg ante hva den sangen skulle handle om, så tenkte jeg, for jeg hadde fått tips av noen kompiser, at da jeg sleit med å skrive en annen sang, så sa de bare, gå i gang, og dette er skrivende folk. Bare gå i gang, skriv et eller annet. La pennen på en måte, se om det går an at pennen styrer det. Og så begynte jeg, hadde første setning, han kom rundt svingen i en farlig fart, og så plutselig så bare skadet gårde, så syntes jeg det var fryktelig gøy å følge, ja, hva skjer nå da? Og så setning for setning så bygde seg opp en historie som handler om at man blir parkert. Altså du har endelig funnet ditt sted, du har liksom funnet din rolle et sted og kjenner at du har litt autoritet og reviret er ditt. Og så kommer det en eller annen fysakk eller en eller annen konkurrent som bare dunker deg ut av rammen og overtar hele. Altså det kommer en yngre eller en sterkere alfa-sak inn og hive deg bort, rett og slett. Parkere deg. Så det handler den sangen om. Han kom rundt svingen i en farlig fart. Han hadde Ray-Bans og Clark Gable-bart. Ingen hjelm, bare en bowlerhatt. Han var en kritisk kulekatt. Hver jenta gikk totalt i spinn, og der sto jeg med akkitaren min. Han kom selvsagt på en Harley. Han het Kalle, men kalte seg Charlie. Det var dagen, jeg ble helt parkert. Ikke jeg var lenger imponert over sarte sårevis. Spilt av en tenor.